2000 omdreininger, 2 vertikale skjæreblader. Mayonnaise, smør, saus, suppe, puré. Radioresepsjons stavmikser. Ja, før du får sette i gang, Bjørte, så må jeg ta en oppfølger, en liten vits, en etternøler fra vitsespalten. Vi snakket jo om Hitlers forsterker Mein Kampf, og han spiller på en Fender Holocaster. Men så er det en som heter Auto Lars, som har sendt inn enda en liten tilleggsvits på den. Da. Og han kan opplyse om at den Mein Kampf-forsterkeren har også en Auschwitz på baksiden. Nei, også. Fy fader! Auschwitz! Gud, dere må stikke ut for deres stavmikser. Ja. I dag er det jeg som leder den. Det er uke 19. Ja, da er de ute. I dag er det altså en køde på Stavmikseren. Kan vi komme inn igjen? Nei, det er min humor. Men ok, det som er i Stavmikseren i dag, det er vinneren av radioresepsjonens gamle øltest, og vinneren av radioresepsjonens gamle påleggstest, og den gamle kryddertesten som vi hadde for noen år siden. Så i dag er det følgende i stavmikseren: Guinness, aprikos- og ferskensyltetøy fra Lerums, og så er det tabasco. Altså tabasco, aprikos- og ferskensyltetøy og øl Guinness. Øltype Guinness, altså der. Og det var egentlig ikke noe jeg fant på selv, men noe som Klaus Sørensen sendte meg en mail og tipset meg om. Takk for tipset, Klaus! Kom inn! Ja, det blir spennende å se hva denne hjelpen du har dratt sammen. Jeg må si til dere også, som jeg sa til de som hører på nå, at det er Klaus som egentlig har hatt ideen bak denne stavmikseren her. Klaus Sørensen. Klaus Sørensen? Ja, Klaus Sørensen. Han sendte meg en mail. Det lukter kjempeordent. Ja, det lukter noe jeg aldri har lukta før. En helt ny lukt, premiere på lukt. Ja, men greien er at jeg vet at du har vært borte i det. Ja, det er søte greier. Ja, det er noe søtt. Aprikosis? Ja, du får tippe det du vil. Ja. Veldig stert. Ja. Er det brennevin i det? Nei, det er det ikke. Fy faen, så stert det var. Jeg gjorde så bakke meningen å si faen. Nei, det er litt i det. Veldig stert. Det rakker den da. Hva er det rar? Det er kode, sa du. Det er køde. Skal jeg si noe hva koden er? Ja, kan du ikke si hva koden er? At det har noe med jobben deres å gjøre. Altså at vi er radiopersonligheter? Nei, mer nedvart enn som så. Det har noe med vårt program. Radioresepsjonen? Mm. Ja, det er vel vårt program det, ikke det? Det er vårt program det. Ok, så kanskje jeg stammer litt innimellom da. Det gjorde ikke noe lettere. Hva er det her med vårt program å gjøre? Hva er det her med vårt program å gjøre? Dere har sagt ting som er veldig kloke ting i denne forbindelse, så jeg vil jo notert noe hvis, ja. Jeg skjønner ingenting. Jeg skjønner ingenting heller. Unnskyld, jeg skal ikke herme mer. Jeg synes det var godt. Det kunne vært en sånn der, jeg var i Ungarn i helgen, og da fikk jeg dette her som en slags aperitif. Det heter sånn gniss og gnasso, og det er en ungarsk rett. Ja. Men drink-type ting, er det ikke dumt å tenke i de baner? Så det er alkoholvarer i det? Ja. Det er alkoholvarer i det? Det hjelper såpass å si det. Men en ting, da jeg satte dette sammen, så måtte jeg helle litt mer av ditt og datt oppi for å få liksom smak av alle tre. Og det jeg la merke til etterpå var at lukten er ganske tydelig på hva for noen av ingrediensene. Shit, pokker altså. Den søtlige lukten. Ja. Mm. Jeg har skrevet ned tre ting. Shit, altså, jeg klarer ikke å sette ord på hva det er for noe. Nei. Shitas, jeg klarer ikke å sette ord på hva det er for noe. Jeg klarer ikke å sette ord på hva det er for noe. Det er noe av å snorte ned i nesa. Herregud, jeg blir full av det. Ikke si noe mer. Nei, jeg skal ikke si noe mer. Jeg har noe, jeg klarer ikke. Jeg føler bare ta den kula for Uncle Sam. Jeg må bare skrive. Fy søren, Tore, du begynner. Jeg vet da, jeg bare lukter. Nei, jeg klarer ikke den. Hva sier Tore? Aprikos, tabasco og gin. Skal vi se. Aprikos, tabasco og gin. Og hva sier du, Steinar? Jeg sier chili. Chili. Hvitvin. Hvitvin. Og ingefær. Hvitvin. Shit. Det høres og bedre ingefær. Ut. Det var bedre svar. Hva er det, Bjørte, å si det med en eneste gang? Det er vinneren av radioresepsjonens gamle øltest. Det er vinneren av radioresepsjonens gamle påleggstest. Og det er vinneren av radioresepsjonens gamle kryddertest. Og aprikos, det stikker jeg av med et poeng. Ja, og hva vant i kryddertesten? Tabasco. Jeg har to riktige. Jeg har to riktige. Steinar skal skytes. Jeg har to riktige. Tore vant dagens
Si hva den krydderet var. Det var altså tabasco, det var fersk, aprikos og fersken syltetøy fra Lerums, og så var det Guinness øl. Jeg tror riktig. Og det var ikke vondt heller, vet du. Nei, det var ikke vondt. Ja, det var ikke vondt heller. Men du svarer ikke hva det vant du, jeg jogger meg. Ja, jeg fikk to riktige. Ja, gratulerer. Vet du hva, det trodde du ikke. Nei, fy søren. Nei, du, nei. Følelse, forst lyst til å banne. Du, du kan, altså, du kan bli noe, du kan, de smaksegenskapene her, du kan gjøre noe med det, Tore. Du kan komme, endelig bryte ut av Rikskringkastingen og jobbe i private næringsliv. Drømmen min, det hadde vært, skal jeg si hva drømmen min er, det er å vinne i lotto. Og så jobbe som vinanmelder i NRK bare en gang i uka, og så bo kanskje i USA, ja. Og så bare et slott i USA. Et slott i USA, så kan jeg levere liksom vinanmelder. Disney slottet. Ja, Disney hopperslott i USA. Nei, nei, altså det Disney slottet. Nei, hopperslott. Nei, Disney World. Nei, du kan bo i hopperslott. Kan jeg ikke bo i hopperslott? Vi skal høre en sang. Nei, for du klam på ryggen. Ja, men jeg kan legge en sånne kule, drosjekuler. Are you mine med Arctic Monkeys?